God integrering i Bergen starter gjerne med en fotball og en solid alvarsjakke. Og Al-Bashir fra Sudan trives aller best ute på gressmaten sammen med gutta 9-laget. Bergen kommune har satset helhjertet på å bosette og integrere flyktninger. Og på få år er antallet bosatte doblet. I 2016 bosatte Bergen kommune 636 flyktninger. 67 av disse er enslige mindreårige. For å samle landets største introduksjonsprogram og arbeide med opplæring, tolketjenesten og bosettingen, er det opprettet en helt ny etat. Etat for inkludering. Bakgrunnen for det er jo at vi skal samkjøres mer, at vi skal få til nærmest et sømløst samarbeid for at flyktningene våre skal få best mulig sjanse til å komme i arbeid, til å komme i utdanning og til å bli økonomisk selvhjulpne. Når du ser litt nøyere etter... Åshild Berle Fuglestad er en av to psykologer som arbeider fulltid med flyktningenes psykiske helse. Og de som trenger ekstra oppfølging blir fanget opp tidlig. Vi er opptatt av å forebygge psykiske lidelser og tenke at vi treffer mange når vi får lov å undervise om psykiske lidelser og om psykisk helse. Så det gjør vi til alle de som kommer og er begynner i introduksjonsprogrammet i Bergen. Da skriver du romnummeret. Arbeidsrettet opplæring med språkpraksis sender deltakerne ut i møte med bergenserne. Syriske Mustafa Alissa kombinerer årskurs i salg og service med praksis her på Klosterhagen Hotel. Bergen var akkurat den byen han ønsket å komme til. Jeg trives kjempebra her fordi jeg er glad i regn. Ikke i snø. Jeg håper at jeg skal få fast jobb. Og så i fremtiden, jeg har blant til å åpne min eget restaurant. Ja. Det kommunale prosjektet Bergen bidrar har vært helt avgjørende for at rekordmange er bosatt de siste årene. Bergen bidrar er et kontaktsenter som kobler frivillige organisasjoner og enkeltpersoner med flyktningene. Bergen bidrar har jobbet med privat bosetting. Og vi ser at i løpet av 2016 så har nær 80% av kontraktene som vi har for å bosette flyktninger, de er nå på private hender. Vi har en hund som gjør litt. Sånn, så familien Kvamme leier ut andre etasjen i huset til tre kvinner fra Eritrea. Og det var et helt bevisst valg å leie ut til flyktninger. Ja, dette er vår mulighet til å bidra og hjelpe noen som trengte et sted å bo. Vi visste det var mange flyktninger, så tenkte vi at dette er vår måte å bidra på. Ja, det er hyggelig. Veldig hyggelig. Alle som er nye i Bergen har bruk for at frivillige stiller opp med praktisk hjelp og inviterer med inn i samfunnet. Oda er en av mange frivillige i byen, og hun er den som følger Al-Bashir når han skal på trening. Jeg tror det er kjempeviktig også å vise at vi er et inkluderende samfunn, hvor alle er med på å skape et mangfold og skape rom for alle. Så frivillige er veldig viktige for flyktningene som kommer til Norge. Bergen har alltid vært en internasjonal by og vært en åpen og mangfoldig by. Og det tror jeg er en av grunnene til at det er så mange i Bergen som er positive til at vi skal gjøre en innsats for å bosette flyktninger. Bergen fortsetter å være en inkluderende kommune for alle. Og i 2017 er det vedtatt å bosette 610 nye flyktninger mellom de syv fjell. Og med altså, dialekt, bergensk dialekt. Det går kjempeflott her.